når jeg dro til Belgia. Ble solgt til Klubb Brygge der, og rekordovergang og alt mulig. Det var litt kaos rundt den overgangen der, men jeg ble forsikret om at signerer du her, mors, så det her vil treneren ha deg, liksom. De skal satse på deg, og du, det her er bra mellomsteg. For egentlig så kunne jeg dratt til både Premier League og Bundesliga og alt sånt der. Hvor gammel var du da, forresten? Jeg var 18-19. Og så tenkte jeg, ok, greit, da drar vi dit, og så bare 5,5 års kontrakt. Det er lenge. Det er lenge, altså. Det er prison. Det er prison. Og jeg tenkte liksom sånn naiv da, bare tenkte, ok, jeg har stilt ingen flere spørsmål, da jeg signert, og så drar jeg dit, og det har vært liksom store overskrifter her, Belgia, i Norge, og så. Første dag, skal hilse på treneren, han går rett forbi. Han som hadde lyst på deg, ikke sant? Ja, ikke sant. Riktig. Ja. Christoph Daum. Han glemmer ikke den andre. Andre gang, han går rett forbi igjen, og så skal han samle oss da, før treninga, så sitter vi der i garderoben, og så ser han rundt og begynner å snakke, og så sier han bare sånn, ja, i dag skal vi også stoppe en opp. Ser meg, bare sånn. Så sier han bare, who are you? Wow! What? Kødder du med meg? Nei. Det, altså... Du tenkte du var Michael Scofield der, du tenkte sånn, nå er jeg farlig nå. Og du vet, når du blir sjokkert, ikke sant, så du vet ikke din reaksjon da. Så det ble for min del, det ble sånn. Og han bare, no, seriously, who are you? Oh, wow. Og jeg begynte jo, altså, jeg klam og så... Ja, du er ung, du kjenner sannsynligvis ingen, ikke sant? Tankene mine går jo direkte til at den... Samtalen var at treneren vil ha det. Han vil bruke det. Men det er det, og så kaptein prøver å redde meg og si liksom, hei, han er vår nye spiller, har ikke du lest det? Han bare, I don't read newspapers, og så begynner han å si, fuck this sports director, fuck this president, they buy players, I don't want, oh, wow. Og så plutselig så går det opp for han at favorittspilleren hennes blir da sitt der jeg sitter. Og så sier han bare, where is Nabil? Og den bare, nei, vi solgte han. Og så klikk, nye 10 minutter med rant. Og det var min velkomst. Ja, ja. Det er med lang sesong, det. Ja, uff. Hvor lenge? Det blir lang.